Kjære alle damene på Trase barneskole. Jeg ble jo veldig nervøs da jeg fikk vite at Håkon skulle holde damenes tale, så jeg kunne ikke la han få ansvar for dette fullt og helt. Så jeg må bare si, dere er helt topp. Jeg har gått gjennom mye barneskoler i området nå, og jeg vil si at på Trasopp, der finner du de beste damene, rett og slett. Så hvis ikke Håkon forteller dere det, så hør det fra meg. Dere er best. Jeg elsker dere. Mwah!